Jeg har prøvd å trene så mye som mulig, så hardt som mulig, og så profesjonelt som mulig for å være eneste kamp. Siden jeg bare holdt på i 2 år, så har jeg på en måte liksom tenkt at jeg må jo stå på ekstra for å komme langt nok. Jeg vil tro det blir en veldig underholdende match og med høyt tempo. Si hva jeg liker til, at den beste fighteren må vinne. Håper vi får en bra kamp.